her er Lisa sin plass for natten, inne i jervenduken, og med saueskinn inni. Ja, kommer du til å kose deg, Lisa? Ja, pappa skal ligge der oppe, rett over deg. Ja, her skal vi få det fint. Så er det jo båndtvang nå, så du må ha på deg bånd. Det er litt surt, men sånn er det bare. Jeg fortalte at jeg hadde en liten mod for Helinox-stolen min, som gjør at den blir litt mer myrvennlig, for den har ganske tynne bein, så den synker lett nedi. Og det er greit å gjøre på stranda også, for eksempel, hvis man bruker den stolen her. Den stolen her er jo genial, fantastisk flott stol. Men moden er rett og slett bare tennisballer. Der er... Du bruker en syl og stikker hull i tennisballen, og så er det bare å presse på beina. Da synker den ikke nedi. Det er helt genialt. Sekken min, det er jo en myr vi er ute på, så sekken den har jeg rett og slett bare hengt opp i nærmeste tre. Sånn som det. Det er jo, kommer ikke til å regne i natt, så derfor så bare la jeg den henge der. Alternativt så kunne jeg hengt den opp i ridgelinen her. Den har jeg strammet opp veldig, så den ville ikke merket tyngden av sekken, og sekken er nesten tom nå også. Så da kunne den bare hengt her, ganske helt inntil køya her, og da kunne jeg også nådd ting som var oppe i sekken hvis jeg hadde behov for det, i morgen tidlig for eksempel. På de snorene som går inntil hengekøya, så har jeg noen små snorer igjen som henger fra de, som er rett og slett for å stoppe regnvann i å renne ned langs snorene her, og så komme inn i køya. Nå kommer regnvannet ned og treffer disse, og så går det raskeste veien ned, følger tyngdekraften. De er ganske effektive. Jeg har ikke hatt noen problemer med vann i køya. Jeg puttet inn litt ekstra tøy for natten. Null t-skjorte og en ullgenser. Og en lue og en hals. I tilfelle jeg blir litt kald på natta, så er det sånn hodelykt som skal inn her etter hvert. Så er vi klare. Nå går vi sola ned, eller det blir mørkt snart, tenker jeg, så da får vi krype i køya snart.